Hvordan gjøre et felt utilgjengelig eller inaktiv for bruker? Det første du må gjøre er å finne siden og feltet du ønsker å inaktivere. I dette eksempelet velger jeg å gå på tryllestav. Og det er dette Simoji-feltet som jeg ønsker å inaktivere. Jeg finner fram til siden, deretter trykker jeg på meny og rediger siden. Jeg markerer knappen, deretter går på felttilgjengelighet. Denne gangen trykker jeg på ikke tilgjengelig. Jeg trykker så på full for redigering, og ja. Med ikke tilgjengelighet så vil knappen fortsatt synes, men nå er knappen inaktiv. Skal jeg gjøre knappen aktiv igjen, trykker jeg på menylinje, rediger siden, markerer feltet, trykker på felttilgjengelighet og gir tilbake full tilgang. Jeg trykker så på fullfør rediger, ja, og sjekker at knappen er aktiv.